Indre Bane presenteras av Sparebanken Møre. Og Ber Ongve, din klubbspesialist i Smibakken 3 i Breivika. Og Langvas, din medspiller på blikk, tak og fasade. Det nærmer seg seriestart her på Color Line stadion. Ålesund møter Bryne til helga. Vi har fått med oss Lars Arne Nilsen her i studio. Lars Arne, serieåpning, er noe spesielt det for deg? Ja. Du har vært med på det noen ganger. Ja, det har jeg. Nei, det er jo vårens vakreste eventyr, det. Det er fantastisk. Det kribler skikkelig nå, både hos spesielt hos spillerne, tenker jeg, men også hos oss å holde på. Vi gleder oss veldig til å vise frem med det nye laget vårt. Du kjenner litt på det, selv om du er ganske rutinert etter hvert. Ja, det er jo gæren. Altså, det er jo fantastisk gøy å spille kamper, så det betyr mye. Ålesund er for meg, i hvert fall for meg, imponert i treningskampene. Dere har hatt mange gode perioder i kampene. Er du enig i det? Ja, jeg synes det ser bra ut. Altså. Vi har greid å sette et lag, og vi har fått inn noen spillere som passer veldig godt i den måten vi ønsker å spille på. Så har en del av ungguttene tatt veldig steg, og så har jo vi beholdt noen av de spillere som vi vet kan levere fra i fjor også. Så ting ser bra ut, egentlig. Altså, du føler en trygghet før serieåpninga? Ja, altså, det reiser rundt med dette laget her. Da tror jeg vi kan slå alle, så det er jo det er fullt mulig. Du er flere spillere å velge mellom inn mot serieåpninga. Er det et vanskelig valg for deg? Det er alltid noen spørsmål om, og det skal det jo være. Det skal jo være konkurranse om plassene, og det er viktig for de som spiller. Det er også viktig for oss at vi kan putte inn spillere. Det er en lang sesong og det er masse kamper, og vi skal spille tre kamper på 80 dager, så vi spiller neppe med samme lag i alle de tre kamperne. Men er det sånn at du vurderer litt spillerne utifra motstanderen i forhold til hva du tror kampen, eller er det de 11 som du har trua på? Nei, det kan variere litt. Vi har jo ikke sånn veldig fysikk i dette laget, sant? Og vi har jo fått inn en ny midtstopper, og hvis det er mye boksspill, så er jo Quint Jansen kanskje den beste. Så kan hende at det på kan spille inn, selvfølgelig. Og det er jo... Det er mange kampbilder vi skal gjennom. Alle lag har sin egen spillestil, og det er klart vi kan... Men i utgangspunktet så skal vi spille vårt spill mot alle, og så er det alltid et motspill i dette her. Da. Mm. Bryne, hva kan vi forvente kampbildet, Lars-Arne? Hva du tror? Nei, det er Halvorsen da, og han er jo kjent for å ha voldsom guts i lagene sine, og det som er, kanskje hvis du skal kjenne tegnet Bryne, så er det duellspill og vinnervilje og guts og... Første ball og andre ball, og veldig, ja, et nyopprykket lag i tillegg, så har veldig lyst til å kanskje vise seg på. Kanskje kjømmer med litt stor entusiasme? Ja da, du får den der ekstra 10% som nyopprykket lag har. Det er egentlig det laget du har minst lyst til å møte i starten. Da. Så spiller 4-3-3, 4-5-1 defensivt, tålmodige, har en god spiss og kan kontre inn noe i mål. Så ganske sterk på dødball og har bra fokus på det, lange innkast. Og så det er en tøff fight, og vi må på en måte matche vi dem på det grunnleggende som går på det. Så tror jeg vi har et bedre lag, og spesielt på hjemmebane så er jeg veldig skuffet hvis ikke vi tar Bryne på det. Men dere kommer til å gå ut her for å vinne stort sett alle hjemmekamper? Ja, vi har et angrepslag. Det er styrken vår er at vi kan angripe på forskjellige måter. Vi har masse spillere med målpoeng i seg. Ja, både Sigurd Haugen, Castro, Bolkan, Ødemarksbakken. I tillegg til Isak, Mamadou kommer. Så det er masse spennende angrepsspillere her. Så vi må angripe for å vinne kamper, og det tror jeg folk kommer til å like. Så håper jeg at vi skal angripe i balanse og unngå at vi får for mange baklengsmål. Men det blir et lag som skal gå i angrep, ja. Så Ålesund publikum har en del å glede seg til? Ja, det håper jeg. Altså, det er i hvert fall det som er intensjonen, at vi skal spille angrepsfotball og god fotball og score masse mål og skape masse sjanser. Men vi skal jo selvfølgelig angripe i balanse og unngå å slippe inn mål i tillegg. Så det er jo begge deler. Men det er et lag som du er nødt til å angripe med så mye gode angrepsspillere. Spesielt mot KBK, Lars-Arne, der dere får dere innløp fra kanter, dere får indre løpere i boks. Det ser veldig massivt ut da.
Ja, så det är ett lag som på något sätt har satt sig sakta men säkert utöver vintern, och det har varit väldigt, ja, det märker ju på spelarna nog att de omfamnar projektet i större grad, och de märker att vi får det till, och att vi brukar fått det på något sätt. Vi har fått Sigurd rättvänt, och vi har fått Castro in i mellanrummet, vi har fått Bolkan i mellanrummet, och vi har kreativa spelare, så det är liksom det är vanskligt att stoppa oss, tror jag, så vi är vanskliga, vi ska vara vanskliga, och det ska vara vanskligt att stå emot oss, tror jag. Helt til slutt, Lars-Arne, hvis du skal spå litt om OBOS-ligaen i år, hvis du skal se litt i glasskula, hva tenker du? Nei, de kaller jo det kokosligaen, og i år tror jeg det blir skikkelig kokosliga, for det er så mange lag som kan være med oppi der. Altså, det både Start og Sogndal og Ranheim og Fredrikstad ser bra ut, Ulf Sandnes satt så hardt, og det er jo 5-6 lag som har ambisjoner om å være med oppi der og rykke opp, så det er... Nej, om det var kokosliga för så kommer det bli ännu mer i år. Det är väldigt gøy att vara i den där. Du lever ju verkligen. Två segrar så är du i toppen, och två tap så är du i nedrikstrid, så det kommer att bli gøy. Men Ålesund blir uppe där. Ja, så vi blir skuffa hvis ikke vi är med upp och kämpa i toppen. Så vi har ju sagt att vi ska rycka upp så fort som möjligt. Men samtidigt så du ser, och vi har så mycket spännande unga gutter så vi tror kan bli väldigt goda. Hvis ikke vi brukar det nu så får vi det aldrig till. Så vi är nødt til å vinne kamp och samtidigt bruka unga gutter, och det är en balansegang som kan vara vanskelig, men det är intentionen vår, att det ska vi få till då. Herlig at Lars-Arne har to tanker i hodet samtidig. Ønsker å bruke unga gutter samtidig å rykke opp. Vi ønsker deg lykke til.